Det betyr egentlig først og fremst at jeg følger med jobben. Og det betyr at jeg har lettere tilgang til å hjelpe soldater og offiseren i deres andre liv. Og til og med den, deres velferd, man kan si. Ja. Ja, jeg skal være med på den trenden Thomsen NATO-øvelse på slutten av oktober og begynnelsen av november, hvor vi skal ha gudstjeneste i Røros-kirke. Og vi skal ut og besøke soldater som står på post og hjelpe dem og gjøre den jobb de er utvant til å gjøre. Basically bare hjelpe dem til å gjøre deres jobb bedre. Det jeg gjør, det er egentlig å påminne dem hva de gjør, nemlig å ta vare på freden. Og noen gang ved å ta vare på freden, man må gå i krig. Men det er en politisk bestemmelse. Men vi er der for å hjelpe dem til å forstå deres virkelige jobb er, nemlig å ta vare på freden. Før så har jeg prestetime, undervisning i etikk og sånn faith and value program. Og så har vi gudstjeneste, og vi går ut og besøker de som er syke på sykehus. De, ja, for å hjelpe velferden, samarbeide mye med velferden, og ut i felt, rett og slett, ha feltgudstjeneste ut i skogen, og hjelpe det med store høytid, med 17. mai, julegudstjeneste, alt det der som hører med i militær tradisjon. I begynnelsen var jeg usikker, men når jeg forstår hvorfor jeg er der, for å hjelpe dem og gjøre den jobben de er egentlig skal gjøre, nemlig å ta vare på freden, som jeg har sagt. Og når jeg har funnet min plass i det, så er jeg ganske trygg, ganske glad, og at jeg får lov å gjøre den jobben som kanskje ikke alle ikke har lyst og ikke kan. Hjertelig takk, Pater Dominic, og lykke til i tjenesten.